Ukjente landområder. Kapittel 1 I et nytt land. For flere hundre år siden bodde vikingene I Nord-Europa. Denne perioden av historien kjent som vikingtiden. Landområdet deres var kaldt. Det var ikke flatt. Det var dekket av fjell. Derfor produserte de ikke nok mat. Det kanskje grunnen til at vikingene alltid søkte etter nytt land. I vikingtiden var det en by som het Asklor. I Asklor bodde det en ung mann. Han var litt over 20 år gammel. Han het Torik. Torik var veldig sterk. Han var høy og hadde pene trekk. Han hadde langt brunt hår og stor nese. Han hadde bred munn og kraftige bein og armer. En ettermiddag kom Torik tilbake etter å ha vært på jakt. Byen Asklor var full av folk. Solen skinte. Det var litt kaldt. På veien hjem møtte Torik en kjent oppdager. Han het Nils. Nils tilbrakte mye av tiden sin utenfor Asklor. Han utforsket nye trakter. Han søkte etter nye steder å dyrke mat. Torik vinket til Nils. «Hei!» ropte han. «Torik!» svarte Nils. «Nils, du fremdeles I byen?» «Ja. Jeg blir 2 netter til.» «Og hvor skal du etterpå?» «Jeg vet ikke riktig.» Høvding Eskol sier det veldig langt unna. Torik hadde mye respekt for høvding Eskol. Han var en stor mann. Han hadde det lengste håret Torik noen gang hadde sett. Han hadde også svære muskler og en alvorlig stemme. Eskol var en veldig streng mann. Han hadde mange regler og lover. Av og til var han slem. Folk flest anså ham likevel som en god leder. «Har høvding Eskol nye planer?» spurte Torik nysgjerrig. «Ja, men han har ikke fortalt oss noe om dem. Han har bare sagt at vi må dra lengre.» Høvding Eskol sendte ofte ut ekspedisjoner. De utforsket områder utenfor byen. Asklor var et lite sted. Det lå ved siden av noen fjell og en liten innsjø. I nærheten av innsjøen var det en elv som førte til sjøen. Om sommeren var det nok mat. Men om vinteren var dyrene og plantene borte. Da var det ikke mye mat å få. I løpet av den forrige vinteren var det folk som døde. Høvding Eskol visste han måtte finne nytt land snart. Det var gode nyheter, sa Torik. Jeg vil ikke ha en mangel på mat I vinter. Ikke jeg heller. Familien min må få bedre mat. Jeg kan ikke bare gi dem kjøtt hele tiden. Torik hadde aldri møtt familien til Nils.
Han visste bare at faren hans var en kjent oppdager han også. Nils, jeg må dra, sa Torik til slutt. Jeg må slakte de dyrene jeg nettopp skjøt. Familien min skal selge kjøttet. Ja vel, gutt. Ha en fin dag. Torik dro hjem. Han snakket med foreldrene og søsteren sin. Familien hans var bønder. De hadde et lite stykke land. De dyrket korn og avlet også opp dyr. De beholdt hunndyrene. De solgte hanndyrene. De solgte også kjøttet fra Toriks jakt. De tjente penger, men det var aldri nok. Den natten fikk ikke Torik sove. Det var for mye å tenke på. Hvor skulle høvding Eskol? Hva var det med denne nye ekspedisjonen? 2 dager senere gikk Torik på jakt igjen. Det var færre og færre dyr. Vinteren nærmet seg. Det begynte å bli vanskelig å finne noe å skyte. Torik kom tilbake fra jakt og møtte Nils. Nils gikk raskt. Torik, skynd deg, ropte han. Hva er det, Nils? Høvding Eskol har innkalt til møte. Hele byen må være til stede. Skal han fortelle oss om planene sine? Ja, det er høyst sannsynlig. Jeg må gå. Ta det kjøttet med hjem og skynd deg. Torik tok kjøttet hjem og gikk raskt til storsalen. Storsalen var en svær trebygning. Veggene var dekket med bilder av vikinggudene. Salen var høvding Eskols hjem. Han bodde der med konen sin og 4 barn. Alle de som tjenestegjorde eller jobbet for ham og byen bodde også der. Samtaler og møter ble ofte holdt inne i storsalen. Da kalte høvding Eskol inn alle sammen og hele byen kom. Det var da man fikk viktige nyheter. Og det var akkurat det de fikk denne gangen. Kapittel 2 mot vest. Møtet var som Torik hadde håpet det skulle være. Det handlet om høvding Eskols strategi for den neste ekspedisjon. Det var sant. Eskol ville reise lengre bort, mye lengre. Høvding Eskol fortalte om den nye planen sin. Han ville forbi både fjellene og innsjøen. Han ville følge elven ned til havet. Han ville reise over havet for å finne nytt land. Strategien hans var å dra så langt vest som mulig. Folk i Asklor ble overrasket, Torik og Nils også. Men alle var enige om ekspedisjon. Byggingen og organiseringen begynte umiddelbart. Det gikk en måned. Det gikk veldig sakte. Det ble snart vinter. Folk i Asklor visste de kom til å trenge mer mat snart. De ville helst unngå mangel på mat.
Forhåpentligvis ble dette den siste vinteren med sult. Nils var ansvarlig for å bygge skipene. De ble laget av trær som vokste langs elven. Høvding Eskol besøkte byggeplassen ofte. Han ville få rede på fremgangen. Si meg, Nils, sa Eskol, når kan vi seile? Jeg ser at noen av skipene er ute på elven allerede. Så la han til med en alvorlig stemme. Vi må seile snart. Jeg er ikke sikker, høvding. Kanskje om en uke? Muligens før? En uke? Bra jobbet. Ja, treverket er bra. Materialene er sterke. Og byggerne våre er svært dyktige, kunne Nils fortelle. Den kvelden holdt høvding Eskol en ny tale i storsalen. Det var på tide å bestemme hvem som skulle bli med på skipene. Det var bare plass til 75 menn. En etter en løftet mennene hånden for å bli med. De fleste av dem var krigere. Krigerne var veltrente. Evnene deres ville komme godt med på ekspedisjon. Torik ville også dra. Selv om han ikke var kriger, var han en veldig flink jeger. Mat var alltid viktig på en ekspedisjon. Torik løftet hånden. Du vet ikke hva slags mat du finner, sa Torik til høvdingen. Du trenger jegere. Jeg kan jakte hvor som helst og hva som helst, sa han. Høvding Eskol så på ham og sa, ja vel, Torik. Bli med oss. Fra og med det øyeblikket gledet Torik seg til at ekspedisjonen skulle begynne. Da dagen kom, forberedte høvding Eskol, Nils, Torik og resten av vikingene seg til å seile. De ba gudene om å hjelpe dem. Konene og familiene deres sa farvel. Eskol overlot kontrollen til kona si mens han var borte. Hun kom for å diskutere saker og ting med mennene. Hun oppmuntret dem også. Det kom til å bli en lang reise. Til slutt gikk mennene ombord på skipene. Ekspedisjon begynte. De 3 skipene begynte reisen mot vest. Skipene var i utmerket stand. Alle ombord var fornøyde. De første ukene gikk uten problemer. De fortsatte reisen i flere uker. Utforskerne så ikke land ennå, bare vann. De så ikke fugler engang. Fugler betydde at det var land i nærheten. Noen av vikingene begynte å stille spørsmål. Høvding Eskol, er du sikker på at det finnes fastland i vest? Spurte en av mennene. Det er jeg sikker på. Hva om vi ikke finner det? Høvding Eskol ble sint. Vi kommer ikke til å mislykkes, skrek han. Det finnes land i vest. Noen har fortalt meg det. Noen som har sett det med sine egne øyne.
Skjønner dere? Jeg vil ikke si dere mer, sa høvdingen. Samtalen var over. Eskol var sterk og målrettet. Han likte ikke at folk stilte spørsmål. Men han visste at mennene ikke delte hans sterke tro. For dem var det uklart. Han bestemte seg for å si noe til mannskapet. Det finnes land i vest, skrek han. Jeg kan bevise det. Skjønner dere? Jeg har bevis. Han viste frem et lite stykke stoff. På stoffet var det merkelige bilder. Det er noen som har laget dette. Dere må stole på meg. Jeg vet det finnes land der. Vikingene ble stille og fortsatte å ro. Men alle hadde det samme spørsmålet i tankene. Hvem hadde fortalt høvding Eskol at det var land i vest? Senere på dagen begynte det plutselig å regne. Vinden ble sterkere. Sjøen ble voldsom. Snart utviklet det seg en storm de aldri hadde sett maken til. Den sto så hardt på skipene at de nesten ikke kunne seile. Vikingene kjempet for å holde skipene samlet. Endelig gikk stormen over. Høvding Eskol kunne se himmelen igjen. Han sjekket hvor skipene var. Og så ble han sint. Stormen hadde endret kursen deres. Eskol kunne ikke være sikker på hvor de var. Han kunne ikke fortelle det til mannskapet. Han kunne bare håpe han fremdeles hadde rett. De måtte komme til land hvis de reiste vestover. Noen dager senere våknet Torik tidlig. Han så opp mot himmelen. Plutselig så han noe. Til å begynne med kunne han ikke tro det. Han så opp en gang til. Jo, de var der. Torik løp bort til Nils. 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 Stå opp, skrek han. Hva skjer? Sa oppdageren, fremdeles med lukkede øyne. Det er fugler. Hva? Det er fugler på himmelen. Det er land i nærheten. Nils åpnet øynene raskt. Han så opp. Der, langt mot vest så han fugler. Så det er sant, skrek han. Nils sto opp. Han måtte melde fra til høvdingen. Torik ble med ham. Stå opp, Eskol, ropte Nils. Eskol våknet fort. Nils. Torik. Hva er det som har skjedd? Det er fugler på himmelen, skrek Nils. Det er land i nærheten, skrek Torik. Eskol kom seg raskt på beina. Og så ropte han til mannskapet, ro. Kom igjen. Alle sammen må stå opp. Det er land i nærheten. Ro. Vikingene rodde raskt og så endelig land.
Eskol beordret skipene til å stoppe ved en strand i nærheten. Stranden var veldig lang. Det var mange trær og fjell omkring. Det var vakkert. Vikingene forlot skipene sine. Eskol kalte sammen mennene. Så delte de seg inn i små grupper. Til en av dem sa høvdingen, dere skal samle inn ved. Vi trenger et bål. Han så på Nils og Torik. Vi har veldig få forsyninger igjen, sa han. Vi kommer ikke til å klare oss lenge med mindre vi drar på jakt. Skyt flere dyr. Torik og Nils gikk på jakt, men ingenting virket vanlig. Trærne og lydene var annerledes. Til og med dyrene var annerledes. Men mennene var sultne. De drepte og spiste de ukjente dyrene allikevel. Kjøttet var annerledes det også, men det var ikke så verst. Den kvelden talte høvding Eskol til mennene. Vi har mat nå. Og det er vi takknemlige for, sa han til dem. Men nå må vi utforske. Vi må se hva som er bortenfor stranden. Vi må finne ut om vi kan drive jordbruk her. Hvis vi kan dyrke mat her, vil det komme flere vikinger. En av mennene spurte, hvordan kan vi vite hvor vi er? Noen menn mener at stormen satte oss ut av kurs. Høvding Eskol sa ikke noe på flere minutter. Han tok ikke hensyn til spørsmålet. Til slutt sa han, vi må utforske dette stedet. Vi begynner i morgen ved soloppgang. Kapittel 3 og avgjørelsen. Mennene sto opp med sola. De spiste noen av forsyningene som var igjen etter turen. De hadde også kjøtt fra jakten. Torik gikk bort til høvding Eskol så snart han var ferdig. Hei, høvding, sa han. Hei, Torik. Trenger du noe? Jeg må snakke med deg. Kom igjen. Torik ville spørre om en ting. I begynnelsen, begynte han, var mennene i tvil om turen. De stilte mange spørsmål. De visste ikke om det var noe land i vest. Men du har vært en god leder. Vi er kommet trygt frem til dette landet. Ja. Hva er det du vil si, Torik? Mannen som fortalte deg om landet og ga deg beviset, hvem var det? Han som fortalte meg at disse områdene virkelig fantes? Ja, akkurat. Høvding Eskol så seg rundt. Er det noe i veien? Spurte Torik. Hvor er Nils? Han spiser, tror jeg. Ja vel. Det var faren til Nils som fortalte meg om dette stedet. Faren til Nils? Ja. Torik ble veldig overrasket. Var faren til Nils den mystiske mannen? Faren hans var jo død.
Torik forstod det ikke. Jeg trodde faren hans døde i løpet av en tidligere ekspedisjon. Og det var en ekspedisjon som gikk østover, sa han. Han døde av et fall på fjellet. Nei. Det var en løgn. Jeg sendte dem vestover. Det var en hemmelig ekspedisjon. Ingen visste noe. Sendte du ham til dette landet? Alene? Nei. Jeg sendte ham vestover sammen med 13 andre menn. 2 av dem døde underveis. 8 menn døde her. Faren til Nils og 2 andre menn klarte å komme seg tilbake. De døde da de kom frem eller kort tid etterpå. De døde av utmattelse. Vi hadde ikke mulighet til å redde dem. Like før faren til Nils døde, fortalte han meg om dette landet. Han ga meg dette i tillegg. Eskol kastet stoffet med tegningene på bordet. Det var en slags skrift. Torik hadde aldri sett noe lignende. Torik så bort på høvdingen. Jo, kanskje hadde høvding Eskol bevist nå. Men hva med den gangen? Hvordan visste du? Spurte Torik. Hvorfor sendte du disse mennene vestover? Du trodde det ikke var annet enn hav. Jeg følte det på meg. Du følte det på deg? Faren til Nils døde fordi du følte det på deg? Fordi du tok sjansen? Torik så på Eskol. Hvis Nils finner ut av det, vil han aldri tilgi deg. Høvding Eskol tok Torik i armen. Du må ikke fortelle det til Nils. Nils er den beste oppdageren vi har. Han er nesten like flink som faren sin. Han må ikke forstyrres nå. Vi trenger ham. Torik nikker. Forstått. Gå tilbake til mennene nå, sa høvdingen. Ikke snakk mer om dette. En kort stund etterpå tok mennene opp våpnene sine. De gikk tvers over stranden og inn i skogen. De var klare til handling. Nils ledet gruppen. Det var allerede veldig varmt. De gikk i timevis. Plutselig, nedenfor en ås, så de noe. Det var et lite samfunn. Man kunne til og med kalle det en landsby. Nils vinket med hånden. Ekspedisjonen stoppet med en gang. Nils, Eskol og Torik så nærmere på den. Byen så merkelig ut for dem. Husene virket merkelige. Men kvinner og barn hadde en mørkere farge. De hadde på seg merkelige klær. De snakket et veldig merkelig språk. Mennene visste ikke hva de skulle tenke. Høvding Eskol var den første som gikk mot landsbyen. Resten av mennene fulgte etter. Til å begynne med ble mange skremt.
Noen flyktet inn i husene sine. Høvding Eskol beveget seg rolig. Vi skal ikke skade dere, sa han med lav stemme. Eskol sa ordene flere ganger. Han lager rolige bevegelser hver gang. Etter en stund trådde byens sjef opp foran Eskol. Han tilbød Eskol noe å drikke. Eskol så på drikken. Da sa landsbyhøvdingen, vann, på vikingspråket. Eskol så forbauset på ham. Mannen kunne språket deres. Høvding Eskol snakker med landsbysjefen i flere timer. Sjefen forklarte mange ting. Han hadde lært vikingspråket av mennene som kom med den første ekspedisjonen. Han hadde snakket med dem. Så forklarte landsbysjefen hva som hadde skjedd med mennene. Lokalbefolkningen hadde ikke drept dem. De hadde forsøkt å hjelpe dem. Mennene hadde ikke villet ta imot hjelpen. Noen ble drept av ville dyr. Noen døde av å ha spist feil mat. Noen døde av sykdom. Etter å ha snakket med landsbysjefen, samlet høvding Eskol mennene sine. Han fortalte dem, mine herrer, jeg har fått vite mye. Det aller viktigste er at det har vært vikinger her tidligere. De hørte ikke på det lokalbefolkningen sa, og derfor døde de. Han så seg rundt på mennene sine. Han var veldig alvorlig. Eskol fortsatte, han fortalte meg at noen av vikingene reiste av gårde. De forsøkte å dra tilbake til hjemlandet sitt. Han tok en pause. Jeg har møtt disse mennene, fortsatte han. De fortalte meg om dette landet. De er også døde. De døde av utmattelse etter turen. Mennene så på hverandre. Så det var sånn Eskol hadde fått høre at det fantes land i vest. Eskol var ikke ferdig. Han ble veldig stille. Så sa han, vi må ta en avgjørelse. Vi vet ikke hvor vi er. Stormen satte oss for mye ut av kurs. Vikingene var stille i flere minutter. Da fortsatte høvding Eskol å snakke, vi må bestemme oss nå. Skal vi bli her? Skal vi lære oss å leve i dette samfunnet? Hvis vi gjør det, vil folket herfra hjelpe oss. De vil sørge for mat. De vil lære oss opp. Han så rundt seg på mennene. Eller er målet vårt å komme oss hjem og risikere utmattelse og dø? Høvding Eskol så på menneskene fra landsbyen. Det er gode mennesker, begynte han. De kjenner landet. De dyrker det. De går på jakt. De har bedt oss om å bli. For meg er valget enkelt. Jeg blir. Mennene så på høvding Eskol. En av dem ropte ut, så vi skal bare forlate familiene våre?
Skal vi aldri se vennene våre igjen? Det kan vi ikke gjøre. En annen mann skrek, se på skipene våre. De har blitt alvorlig skadet av stormen. Vi kommer oss ikke trygt hjem, ikke med skip i den tilstanden. Jeg stemmer for å bli. Høvding Eskol så på mennene sine. Dere kan begge ha rett. Derfor skal hver og en av oss ta sitt eget valg. Hvis man vil dra, står man fritt til det. Jeg kommer ikke til å tvinge noen til å bli. Hvis man velger å bli, er man velkommen. Men fra og med nå er jeg ikke høvdingen deres lengre. Jeg er bare en mann. I løpet av de neste dagene dannet seg 2 grupper. Den første gruppen planla å bli i det nye landet. De ville opprette et nytt vikingsamfunn. Den andre gruppen ville ta i bruk de skipene som var minst skadet. De ville prøve å dra hjem. En måned senere dro den andre gruppen av gårde. Idet de seilte av gårde, sa Eskol, ting gikk ikke som planlagt. Nei, de gjorde ikke det, svarte Nils mens han så på sin tidligere leder. Du ville hjelpe byen vår. Ting utviklet seg ikke som forventet. Men dette er et bra sted. Vi kan bo her. Ja, sa Torik. Det er spennende. Det er fint å være på et nytt sted med nye ting. Og vi kan fortsette å utforske, sa Nils. Vi kommer til å møte nye og spennende utfordringer. Ta det med ro. Vi kommer til å få det fint. Så smilte han og sa, høvding. Mennene lo. De var klare for sin neste ekspedisjon, og utforske en ny verden. En verden som senere skulle få navnet Nord-Amerika. Takk for at du fulgte med hele veien. Abonner på Norwegian Connect for flere lærerike videoer og